Lead shot. You think you can forward up? Unlucky. Come on, boy. Yeah. Yeah. Out. Sorry. Dette auch en melding fra Bergen kommune. Gå op på hovedvannledningen. Hva står det? Hovedvannledningen. Hovedvannledningen. Ja, det er det. Ja. I put it away. Hovedvannledningen. Ja, Yeah. ledningen. Okay. Gå over på hovedvannledningen. Vil vannet til deres eiendom bli borte fra klokken 10 og utover dagen og kvelden mandag 20th of this September. Top op godt med vand, så der klarer der i perioden og skyl ud med koldt vand når vandet er tilbage. Okay. Ja. Dette er en melding fra Bergen kommune. På grunn av arbeid på hovedvannledningen vil vannet deres vil vannet til deres eiendom bli borte fra klokken 10 og utover dagen og kvelden. Ikke helt fra mandag 20. september. Ja. Tapp opp godt med vann så dere klarer dere i perioden og skyll ut med kaldt vann når vannet er tilbake. Hva faen? Hvem er Bergen da? What do you think it's saying? The message. You told your boyfriend you've got your period. No, that's And wrong. you want to phone with him on the 20th of September at 10 o'clock.